Yo, mute. Ok, Kristine er død, så det er ikke Kristine. Yo, det er ikke Kristine, yo! Jeg lærer å dø først da, Kristine. Hun er på vei til den der jævla reaktoren. Jeg var bare på reaktoren. Hun døde, kroppen hennes ligger død, cafeteria slash innover mot reaktor bak der liksom. Jeg gjorde en Simon Says i reaktoren, det var det eneste jeg fikk gjort. Jeg fikk ikke gjort den ferdig. Så... Fordi jeg er helt på navigation, så jeg tenkte bare sånn, ah fuck it, jeg håper en av dere gjør det, så kan jeg ta litt test om den der. Andre? Ja, jeg var på vei dit. Jeg gikk fra lower range nå. Jeg ser for så vidt Chris på skjermen nå, så han er vel kind of clear. Jeg vet ikke, jeg ser for meg den som ville drept Kristine først, det er jo Chris. Det er jo et sterkt argument, men jeg føler, altså jeg får ikke mye rekkevis å volte. Yo, red kind of sus, you know. Men red kind of sus. La oss skippe det da, det er ikke noe vits. Skip vote red kind of sus. Skip vote red kind of sus. Hva med dere? Ja, men det blir nok helt... Det er rasisme. Racism. Ok, nå må jeg play smart, for nå fikk jeg ut Kristine. Jeg må få ut en av de andre smarte. Jeg kallet egentlig møte bare fordi lyset ble ødelagt. Jeg skrudde akkurat av. Takk Gud, jeg slapp å gjøre hele greia. Du skrudde det akkurat av? Ja, jeg skrudde det sekunder, liksom... På eller av? ...vilen trykket den greia. Ja, men du skrudde det på. Nei, på. Wait, sus. Hvorfor skulle jeg sagt at jeg skrudde av? Yo, ready, sus. Yo, sen. Du sa av. At jeg skulle skrudde av. Du skrudde det på? Yo. I don't know, man. Jeg skrudde det på i en sånn mild... Ok, vi kan skippe. Og Willem, hva måtte du? Vi skal tro at det ikke er deg. Jeg måtte ha Chris. Faen. Nei, jeg gjør det, altså. Gutta, hva gjør du det? Andre. Tenk hvis det ikke er Chris. Det kan være en spiller mindre. Ja, men bro, du sa du skrudde det av! Andre, han pleier deg, Andre. Hvorfor skulle jeg sagt at jeg hadde skrudd av? Se nå, Andre, har du fortsatt en emergency meeting? Jeg har det fortsatt. Ja, se nå, neste runde nå, så tar du emergency meeting og stemmer ut Ole, for det er Ole som er... Ole har vært alt for med... Ok, Willem, vi går sammen. Willem! No! Ole var alt for gira på... Mute! ...på å få gjort det. Ja, jeg får ikke gjort det. Hallo? GG! Faen! Lord! Jeg
tenkte på det. Jeg tenkte på det fordi liksom nå har dere prikket båten meg utenom andre. Da vi fucked uansett hvis jeg... Ja, ja. Hør nå, jeg følte at det var deg med en gang, fordi du hatet at Kristina hadde drept deg, og så var det hun første som døde, jeg var sånn, Chris. Kan jeg bare si, det fakt at dere gikk på det at jeg, fordi Chris... Uansett så hadde hun vært faktisk rundt, tror jeg. Chris sa at han skrudde av lyset, og jeg tenkte, ok, this is my chance to bare throw it at him, at han skrudde av lyset, fordi lyset gikk av, og at dere trodde på det, og så... Og så på slutten så begynte Willem og Ole å krangle mot hverandre, så tenkte jeg, ok, this is perfect. Dette er perfect. Willem bare caller noe, og så er det sånn, det er jo sykt, jeg stemte egentlig Chris bare på kledd. Mens jeg ville mute. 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 That's kind of funny though. Funny. No. No. Go away from me. Okay, I saw it, yo, yeah, in electrical, you know, Mr. or shall I say, Mrs. Yellow jumped in a vent, yo, yeah, we be seeing ya, Yellow, sorry, Christine. Nei, fordi jeg og William var på admin, vi så to stykker ved electrical slash lover engine, en i, oppi, ja, reactor. Jeg da går inn til electrical, der det var to stykker, en dead body, og en yellow person bare plopp, down in the vent. Easy dubs. Easy dubs. Si til Kristina at, sorry, men det var dårlig timing her. Hver jævla gang. Jeg liker hvordan du dreper samme folk av hver gang, men det er liksom... Du dreper alltid Ole. Jeg gikk inn i electric, jeg ser hun kom bak meg, så begynner jeg, så exit jeg grad, så spår hun stille, jeg bare... Faen, jeg dreper, jeg kan løpe ut nå. Ja. Stemmer meg, så er det faen. Ole, i starten på den jævla møtbeira, når jeg tok den grad, og så skal jeg gå opp, og så visste jeg at du var der inne, så skal jeg gå opp, så dør lokka en jævla. Ja, jeg så det, ja. Men jeg skulle ikke stemme deg. Jeg visste at det ikke var deg, fordi du tok den grønne tingen over deg. Mute! Jo, jeg ville bare låst i admin, og så så jeg to stykker på venstre siden, eller tre, og så to, jeg bare... Dårlig timing av Kristine, I'm afraid, but it is what it is. Ole går ut av medbay. This motherfucking trucker, man. I should have known, man. Oh no. Det kan hende de sliter med å finne bodyen min også. No. Ole might have this in the bag, you know? Please, noen finn bodyen. Åh, takk Gud. Takk Gud. Er det noen som er død? André. André er død. Det går lang tid noen ganger før ting skjer, altså.
Jeg tror ikke jeg har gjort ferdig. Jeg har gjort ferdig alle tasksene mine. Det var derfor jeg valgte å vente så lenge. Hvordan gjør du det så sykt fort? Jeg hadde ganske lett. Ole throwing cards already, man. Ja, du kan få noen av de der Simon Says-greiene mine, for de tar en halvtime mer, altså. Yo, ja, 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 Simon Says, bro. Ok, bro. No, men det hadde vært liksom bedre med RNG-en min, hvis du kunne fått noen av dem. Hvis jeg hadde fått noen av dem. Hva? Jeg fikk faktisk bare ting. Ole player så nice for å... Nei, jeg møtte Chris i Electric Room etter det, og skulle da lyse, og det er det eneste her, jeg vet ingenting. Ja, jeg vet, jeg så det var to stykker der borte, ass, eller på venstre siden, for jeg sto, det var en security, hvor er kroppen? Ja, ikke peiling, det var... Oh, yeah! Ja, ok, fordi jeg kålet en merge mini, så fant vi aldri kroppen. Jeg hadde tenkt å gå det selv, fordi jeg... Ole er så søs! Jeg gikk til electrical, ikke for å skru av lyset, men fordi jeg hadde sånn electrical shit der. For jeg tenkte det at det er sikkert noen der inne og tar av lyset allerede. Ja. Oh my god, Ole slipper unna det. No, Ole slipper unna! Men jeg kan følge etter deg, Ole, siden jeg er ferdig med mange av... No! Don't follow this bitch! No! Oh my god. Ole player, det er så smart. Han prøver å snakke på en nice måte. Wilhelm så det var to stykker på security! Fucking bastard! Ok, jeg har to download-task igjen enn det er mye. Ok, alle sammen er sammen. Det er nice. No! Ok, Kristine løp. Nice. Så lenge de følger etter hva de andre sa, Ole, no chance in winning, you know? Ah, det er Kristine. Det er Kristine. Ah, jeg så dere tre akkurat i et rom. Ja, det er Kristine. Jeg tok den dingen, og så gikk hun ned. Og så, fordi jeg ser jo ingenting der i den graden. Så går jeg tar vekk, og så står vi, altså ligger vi ned. No, Chris. Så, det er ikke noe, ja. No, Chris! Chris, du... Eller så er det du som drepte. Chris, du er så dum! Chris! Chris må... Chris må snakke mer! Du gjorde et jævlig bra valg, Chris. Chris, du må snakke mer med Ola! Oh my god! Det er bra du klarer å lese, Chris. Oh my god. Jeg liksom visste hvem du har av dem to. Nei, jeg vet ikke, men... Jeg elsker at du sånn skulle følge etter meg. Jeg hadde den beste planen jeg hadde, du sa. Men det verste var jo at jeg tenkte... Fordi jeg tenkte liksom, ok, greit, ja, ja, hvis Ola... Altså, jeg tenkte liksom ikke over det. Jeg bare, ja, ja, greit, det har ikke en dritt å si. Kan jeg bare... Det verste var at Kristine ble med. Det tenkte jeg ikke på først, men det var egentlig jævlig genialt. Først så syntes jeg det var jævlig søss, jeg bare, hvor faen følger du etter oss? Men sånn etterhvert så syntes jeg det var jævlig lurt. Jeg bare, men det der, kan jeg bare si det? Wilhelm, når du caller det første meetinget, du ser jeg det, du har vært på admin, du vet hvor folk er. Du bør da spørre, hvor var alle sammen? Fordi Ole var jo klelig på venstre siden med meg. Du burde spørre, hvor er alle sammen? Jeg visste ikke, kan man se fargene på sånt? Nei, det kan du ikke, men du kan se det var to stykker, meg og Ole på security. Og da må du spørre, hvor var alle sammen? Fordi hvis det er noen som sier at de ikke var security, men Chris sier han var electrical, du så han var der, Kristine sier hun var nev, du så hun var der, da vet du at det er Ole. Ja, men jeg var jo ikke der. Jo, du drepte meg jo, din bastard! Ja, greit, starte en ny runde. Bli fort sånn da. Ja da, litt toxicness må man ha.